I år så blir det ikke noe av rosedagen, rosenes dag. Dessverre på grunn av koronasituasjonen så kan vi ikke samle så mange mennesker på en gang, men vi skal prøve å gi dere noen inntrykk, noen glimt av samlingen av rosene, og hva vi har i samlingene på Milde, i Arboretet på Milde. Vi skal komme tilbake til det etter hvert, men de er da sortert i tre avdelinger. Det er artene, sånn som det forekommer i naturen, villrosene. Og så er det kulturhistorien til rosene, som er en utstilling, hvor vi viser roser sånn som de har blitt utviklet i hagebruket. Og til slutt er det de moderne rosene, som på en måte er de ypperste av det mennesket har greid å framforedle. Så alt det skal vi komme tilbake til. Og nå starter vi med et eksempel fra villrosene, en art som forekommer i Norge. Trollnype, som blomstrer vakkert nå. Den er ganske tidlig, og det er mange insekter som er interessert i den. Vi skal også touche inn på det, så vidt, hvilke insekter som besøker blomsten og hvorfor. Så kom igjen, velkommen!